Navnet mitt det Kurt Urhaug, og jeg ønsker velkommen til det første programmet som er laget i denne serien Shofar. Og dette er jo et program som er laget i samarbeid med Bladet Evangelisten, og dette bladet det et frittstående evangelisk blad, uten noe tilknytning til organisasjon eller kyrkja. Og du finner mer på nettsiden vår, Bladet Evangelisten. Og Shofar er jo et bokhorn, og det er et av de eldste blåseinstrumentene som vi har, og som er brukt i mange anledninger i Israels historie. Og det er jo Bibelen som er kjelda for dette. Og dette bokhornet, da finner vi bruk i Israel den dag i dag, og det er mye brukt. Og disse minutterne her, så skal vi være litt i Israel og minne hverandre om de sanninger som har med dette landet og folket å gjøre. Så vi kan gjøre det på den måten at vi bles litt i shofaren for å gjøre hverandre merksomme på det som skjer, opplyse hverandre. Og jeg vet ikke hva tanker du har når du hører dette navnet Israel. Det kan selvsagt være mange ting da. Og la meg nevne tre ting som samtidig her så har med dette Israel å gjøre. Jeg tenker på Israel i fortid og dette med nåtid og framtid. Og det er jo ingen nasjon som har en sånn historie som da Israel har. Samtidig så er Israels historie, det gjelder både folket og landet. Og det er jo veldig godt dokumentert. Og vi kommer ikke bort ifra at det er Bibelen som er Israels dokumentasjon. Og Israel det er mye mer enn 1948 eller 1967. Vi kan jo nevne USA. USA som vi ser i dag, det er jo noe som har en historie som er til 4. juli 1776. Vi kan nevne England som også er tilbake til år 927. Da England var samlet som stat, eller Russland for den del, altså alderen på dette store landet, da er du tilbake til 1922. Vi kan nevne mange døme, men se på Israel, dette landet og folket, og det er jo ikke lenge siden at landets hovedstad ble peket ut. Det er ikke Tel Aviv eller Beersheba eller Haifa, men det er Jerusalem. Og Israel og jødene, de synger disse samme sangene som de har gjort alltid, fra Davids si tid. Og det er mange salmer der i salmenes bok som er knyttet til festreisesongene, der jødene reiser opp til Jerusalem for å feire Herrens høgtider. Og det er tre sånne høgtider som skulle feires i Jerusalem. Og det var påsken og pinse og løvhyttefesten. Og alt dette her ble jo sagt alt på Moses si tid. Så det er veldig gammel tradisjon, og jødene de samles der fortsatt i Jerusalem. Og salme 121, så har du denne salmen, jeg løfter mine øyne opp mot fjellet. Hvor skal min hjelp komme ifra? Min hjelp kommer fra Herren, han som skapte himmelen og jorda. Sånn lyder, og sånn syng de. Det var jo Abraham som gikk ut ifra Ur i Kalea. Og dette er jo fra Irak da, også til Israel. Og da Abraham kom til Israel, så gikk han jo inn i den nordlige delen til landet. Og det er rundt der som har med Nablus i dag å gjøre, litt nord for denne byen. Sikem er jo det navnet som er brukt i Bibelen. Og her har du også litt nord, Elon Moreh. Her finner vi også bekken Krit. Her var det profeten Elias var når han gjemte seg for kong Akab, og her ble profeten mettet av ravner og som kom med brød og kjøtt til han hver morgen og kveld. Og så drakk han vatten av bekken. Og dette er jo et område i Israel. Og til alle tider som, ja, det ligger der mellom fjellene. Og det er helt godt på fuktigheten. Og det er slike temperaturforskjeller der som skaper dogg om natten. Og da får planter og de ulike arter den nødvendige fuktigheten for å vekse og trives. Dette gjelder blant annet balsa. Og dette området hvor Abraham kom til landet Israel, så finner vi også Dotan. Og det var her Josef kom til brødrene sine. Han ville se til dem. Det var jo Jakob, far hans, som sa da til Josef da at du må gå til brødrene dine og se til dem. Og Josef, han var villig, og han stilte opp for faren sin, da han da ba om ei tjeneste. Og Josef, han kom jo først til Sikem, og da er jo da området som er arabisk område i dag. Det er Nablus.
Israel har jo gjevet bort mye landområde i bytte for fred. Men det har jo ikke vært noen fred. Vi vet at araberne de vil ha mer land i bytte for fred. Men Josef han kom jo til Nablus, så var jo ikke brødrene der. Han måtte spørre folket der om de hadde sett de han lette etter. Ja, han måtte til Dotan. Og det er jo litt lenger nord for det området som han da var i. Vil kanskje tro at mange kjenner fortellingen om Josef, hvorleis brødrene var misunnelige på han, og det skapte jo ikke noe særlig takknemlighet heller blant brødrene når Josef kom der og så til brødrene. Kanskje han hadde med nistepakke til deg og så videre. De la jo opp planer om å slå han i hel. Det var ikke alle blant brødrene som var enige med det, så Josef han ble kastet i en tom brønn. Planen var at en av brødrene hadde tenkt å føre Josef heimat til faren sin. Men nå ble det jo ikke sånn. Josef var selv til noen handelsreisende på vei til Egypt. De fikk en slavepris for han, og pengene de ble fordelt på brødrene. Brødrene løg til faren sin og sa at Josef hadde vært drept til et villdyr. Josef var død. Så vi er i dette området rundt Sikhem. Så er dagens Nablus da. Så er det veldig mye historie. Og vi kan jo lese det fra denne boken som dokumenterer det. Første Mosebok, her i kapittel 12, og vi kan lese her i vers 6. Og Abraham som drog gjennom landet til Sikhem-bygda, til Terebintelunden åt More. Vi kan nevne Jakob, han var jo tvilling med Esau, og det var jo en tid da det ikke var noe særlig gode venner og brødre. Men det skildrer dette hvordan de møttes, og de pratet ut om det som hadde vært vanskelig, og det som var gjort og sagt. Og etter dette, så drog jo Jakob tilbake til Israel. Han kom også til dagens Nablus, og kom nær sagt på samme staden hvor Abraham en gang kom. Og her kan vi lese fra første Mosebok, og det er fra kapittel 33. Står her i vers 18. At på ferda si, fra Mesopotamia kom Jakob vel fram til byen Sikhem, som ligger i Kanaan, og han slår leir utenfor byen. Og det jordstykket som han hadde slegt opp teltet sitt på, kjøpte han av Hemor, far til Sikhem, fra 100 kesitter. Og da bygde han et alter og kallet det El-Eloé Israel. Så her leser vi at Jakob han kjøpte dagens Nablus, og dette som vi nevner for hverandre. Det er jo dokumentert. Vi leser det for Bibelen. Og vi må ha klart for oss at Gud, han tilrettelegger sin frelse for alle mennesker. Og da er dette dokumentert. Det er fakta. Guds frelse er ikke på den måten at det er noen sånne flytende saker, men det er dokumentasjon. Og denne Jakob som vi leser om her, han fikk jo navnet Israel. Og tvillingbroren Esau, han fikk navnet Edom. Og Edom var da øst for Israel. Så her er det mange sanninger, og de er viktige, og å nevne og dele det for hverandre. Jakob, han kom da til Sikhem, og han kjøpte lander, han kjøpte Nablus. Så det er klart at Nablus står i Samaria, der tilhører jødene. Det var en av fedrene deres som kjøpte dette området. Det var en Jakob som hadde også denne drømmen, angående en stie som gikk opp til himmelen. Dette kan vi også lese ifra første Mosebok, og det er her ifra kapittel 28, og vers 12. Da hadde han en drøm, og se en stie var reist opp på jorda, og toppen nådde til himmelen, og se Guds engler steg opp og steg ned i stien. Og se Herren sto over stien og sa, jeg er Herren Gud, åt Abraham, far din, og Gud åt Isak. Det landet der du nå ligger, vil jeg gi deg og etter de skal verte som støve på jorda, og det skal breie deg ut mot vest og mot øst, mot nord og mot sør. Og i deg og i etter de skal alle etter på jorda velsignast. Gud han sier det samme når det gjelder landet Israel og folket og etter, både Abraham og til Isak og til Jakob. Så han sier det på nytt og på nytt. Det er ikke dere til å ta feil av. Og vi må ikke gjøre dette her på en måte problematisk, bare av den enkle grunn at dette står i Bibelen. Jeg er klar over at det er mange som ikke vil argumentere med Bibelen når det gjelder jødene sin rett til landet og Israel. Sånn da. Men det som vi har lest og delt her da med hverandre,
Det står i Bibelen, og det er viktig dokumentasjon, det er historie. Det er ikke fabler og teorier, men det er fortellinger om hvordan det hele gikk til. Og all historikk har jo ei kjelde. Og dette gjelder også Israels historie. Og det som er det spesielle her, er at denne kjelden er Bibelen. Denne historien her er jo også veldig mye fra Samaria. Og det var jo i dette området hvor en også kan følge Abraham sine fotefar. Abraham han gikk jo mye lenger sør i landet. Han gikk til Judeafjellene og så langt sør som til Beersheba i Negev. Han reiste sine telt og flytta sine dyr. Etter at jødene hadde vært i Egypten, så kom jo de tilbake til Israel. Og denne Moses, han var den som førte folket ut fra Egypten og trellekornet der. Og Josva var den som førte jødene inn i landet, som Gud gav Abraham og Isak og Jakob. Og vi kan jo også nevne da at Abraham, han kjøpte jo også Hebron. I dag så er jo denne byen delt mellom Israel og araberne. Og her ifra første Mosebok, og det er kapittel 23, vers 17, så kan vi lese at Efrom-marsje i Mekpela, som ligger midt imot Mamre, både marsje og håla der og alle trena som vokst på marsje, så langt hun nådde til alle kanter, vart så kjøtt til Abraham for kjøp av eiendommen. Medan hetsborna var vitne til det, i påsyn av alle de som var kommet til porten i byen hans. Så når jødene kom tilbake til Israel etter oppholdet der i Egypt, så var det en tid der landet var styrt med dommerne. Og Samuel er kanskje den som er mest kjent til disse fra Israels historie. Det var jo han som salva den Israels første konge, Saul. Og Israels største konge, det var David. Han tok jo Jerusalem og gjorde denne byen til hovedstaden i Israel. Og denne staden er jo mye omtalt også i Mosebøkene, så den er peket ut for lenge siden. Gud sa da til folket da at de måtte reise til Jerusalem. Da måtte de søke, da måtte de komme. Her skulle de komme med sine gaver og med sine bøner. Og når vi nevner denne historikken rundt dette her, så har vi landet Israel. Så ser vi da landet både i fortid og notid og framtid. Og det er Bibelen som er kjelde for opplysningene. Bibelen er frelsesdokumentasjon. Og Jesus har vært jo kallet for Abrahams sønn. Og det har sin grunn i det at Jesus, han er jøde. Han er av jude ett og stamme. Og da Jesus ble født, så bodde jo Josef og Maria i Nazaret i Galilea. Og Herodes og disse romerske lederne, de sette jo i gang en folketelling. Og alle måtte da skrive seg inn i den byen de tilhørte. Dermed måtte Josef reise opp fra Nazaret i Galilea til Betlehem, for da han var av Davids hus og ett. Og her ble Jesus født. Maria var med, og profeterne og alt da som de hadde sagt om verdens frelser, om begivenhetene som skulle skje i Betlehem. Så ble de oppfylt alt sammen, alt det som er skildret med Jesus. Og dette her da er dokumentasjonen. Det er bibelhistorie og Israels historie. Så den er full av historiske fakta, kan vi si. Og Bibelen forteller. Det er ikke sånn at Bibelen er full av paragrafer og lover og mye sånne teoretiske satser. Men det er i møte med mennesket, folket og disse her geografiske områdene. Og vi har vært jo med inn i heimene til mennesket og eller ute på markene når det er arbeid, enten det er i fiskebåten eller på markene i Samaria. Fiskebåten, ja, vi hører jo og leser mye om sjøden i Bibelen, Dødehavet og det Genesaretsjøden, men også det store havet, Middelhavet. Jesus han vokste jo opp i Nazaret. Når han ble voksen så hadde han en leilighet i Kapernaum, ved Genesaretsjøen i Galilea. Her fant han sine læresveiner, og så var med han der, og den tiden han virker. Og Jesus gjorde som jøder flest. Han gikk opp til Jerusalem når høgtidene var der. Og disse fire evangelisterne der, Matteus og Markus og Lukas og Johannes, de skildrer Jesu liv. Og
Alle på sin måte forteller det som Jesus sa, og det som han gjorde. De forteller om Jerusalem, om sikem og kvinner fra Samaria. De forteller om Herodes og det romerske imperiet. Og her møter med Quirinius og Pilatus, og alle på sin måte var på sine poster. Vi møter Jesu venner der i Betania. Vi har vært med på nattverdssalen i Jerusalem. Vi har ikke Jesus sine taler på DVD eller på CD-opptak, men vi kan lese dem. Det står i Bibelen. Både talen i Galilea med den store, flotte Genesaretsjøen i bakgrunnen, eller fra Oljeberget med Jerusalem som bakteppe. Genesaretsjøen der da, den er jo der den dag i dag. Jerusalem er der også. Og åsene kring Genesaretsjøen er fortsatt vitte til det som en gang hendte. Og det er Bibelen som forteller. I Jerusalem er det mange steiner som kan fortelle hva som skjedde. Her er det detaljer. Og Jesus han sa jo da at om menneskene teier, så skal disse steinene i Jerusalem tale. Og steinene de forteller om tempelet, om Salomo, om kong Hiskia og utsikten og avstand mellom Oljeberget og Jerusalem. Trappene da som Jesus gikk fra nattverdssalen, og han til Peter og opp da til Oljeberget og Getsemane. Om steinene ikke forteller så mye, så er det opplagt at de mange arkeologiske utgravinger bekrefter da Bibelen forteller. Og det som er det sterkeste vitnesbyrdet, er at Bibelen forteller. Og det som står i denne boken her, det er sant. Bibelen er sann, det er troverdig. Og det er jo dette som er den store utfordringen også for mange. Og det er da også de som sier at Bibelen kan ikke være noe kjelde for argument. Sånn historisk. For det som, ja, det er Guds frelse og så videre. Men det er nettopp dette som er saken. Det er jo sånn det er. Alt som står i Bibelen, det er sant. Og Bibelen er Guds vitnesbyrder. Og det Gud vitner om, det er sønnen sin. Det er Jesus. Vel, vi ser på Israel i dag. Vi ser en nasjon, og vi ser Jerusalem som hovedstad. Vi ser de samme plassene som fedrene omtaler. Det er de samme byer og fjell og områder. Det er jo det er noen områder da som har andre navn da enn tidligere. At Sikem det er endret til Nablus, og det har å gjøre med at araberne er i dette området i dag. Vi hører også om navnet Palestina om Israel, og det er et navn som er kommet til i de senere århundrer. Det er ingenting som heter Palestina på Jesu tid. Når Herodes var konge og disse her romerske imperiet okkuperte Israel, da var det Israel kallet for Jødeland. Og det er evangelisten Lukas som sier dette her, og jeg kan lese det her i kapittel 1 og her i vers 5. I de dager da Herodes var konge i Jødeland, var det en prest som hette Zakarias, av skifte til Abias. Kona hans var av Arons døtrene, og hun hette Elisabeth. Så når det gjelder Israel i dag, så ser vi Samaria der. Vi ser Judea der. Vi har Eilat i sør og Golanhøgna med Hermonfjellet i nord. Mot øst er det Jordandalen og Middelhavet i vest. Israel er noe som ligger midt på jorda. Det er denne greie veien som går mot Europa eller sør til Afrika. Og trekkfuglene, de bruker denne rute her. Bare spør fuglene, står det i Bibelen. Og på samme måte som jødene da bodde der ifra uminnelige tider, sånn er det også i dag. Det er jo de som ikke liker det at jødene bor der i Israel og har Jerusalem som hovedstad. Det kan være araberne, og det er mye løgn og usannheter som er sagt både om Israel og jødene. Og kanskje den største utfordringen for Israel er ikke atomavtalen med Iran, men det er all den løgna som er fortalt og vært sagt fra mennesket. Og det handler om at jødene er okkupanter. Og det er jo litt underlig at folk da okkuperer et land som de selv har fått og kjøpt. Deres historie bekrefter deres tilhørighet. Israel er søndagsskolelandet. Det er Genesaretsjøen.
det er Galilea og Jerusalem. Og dette er noe som bekrefter folkets rett og tilhørighet. Og dette folket kommer tilbake oss ifra de mange folkeslag og nasjoner til Israel, og de kommer tilbake oss for å verte der. Det er ingen atomvåpen eller andre araber eller allianser som vil sette ut staten Israel og det jødiske folket, slette det ut på noen måte. Og grunnen til dette her er at Israels Gud, han søver ikke, han blunder ikke. Og når vi nå ser at jøderne og folket samler seg i landet, og de kommer fra alle kanter til verden, og de bosetter seg i landet Gud gav deres fedre, så ligger det også i kortet at deres konge vil komme. Det er Jesus Messias. Det er han som er av Davids sønn. Han er Abrahams sønn. Han er den rettmessige arving til Davids trone i Jerusalem. Og like mye som Bibelen forteller historien, og bekrefter det som profeterne forteller, så slik ser vi Israel i dag. Og dette er også det som har med morgendagen og å gjøre. Og den som tror på Bibelen, vil aldri verte til skamme.